Yes, det kom inn en gutt i dag, og ikke en jente. Det betyr forhåpentligvis at vi jentene er trygge enda en uke, og at jeg slipper å være den som løper rundt og prøver å skaffe meg en mulighet til å bli på hotellet. Så jeg skal snakke med Niklas og si at han kan få lov til å stille seg bak meg.